Ja, da er vi altså klar med enda en liten astrobot-snutt her. Og nå sitter jeg sammen med Linni. Ja. Er du klar, eller? Jeg er så klar. Jeg skjønner at adrenalinen begynner å bruse. Bruser og sitter og tripper i 5 minutter nå. Bare, du er så sulten. Jeg er så sulten på ja. Vinne. Ja, vinne. Prøv å vinne, da. Sett i gang. Ta okay. kontrollen ja. Og få det på. Og så skal jeg passe på, for jeg setter meg på gulvet. Gjør du det? Ja, kom igjen, da! Okay. Du er rett på sak, du. Ja. Wow! Ok. Nei, det var dårlig. Nei, det var kjempebra. Det var veldig bra, Linni. Uten der, ja. Å, du dodger snemme gutta boys. Fitt, du er jo ... Dette her går veldig bra, Linni. Nå skal ikke jeg jinxe deg. Nei, nå, nå. Nei, nå. Jeg tror ikke det hjelper å prate til den, Linni. Det tror jeg ikke. Og så skal vi opp. Hva er betydningen? 45! Kom da, 45. Det var ikke nok til seier, Linni. Men, bra spilt. Jeg er fornøyd med tiden. Ja, er du det? Ja. Ja, jeg synes det var det en god plassering. Tusen takk for innsatsen. Takk. Ja, og takk for at dere så på der hjemme, folkens. Husk å legge igjen en kommentar og en tommel opp. Og så abonner veldig gjerne på kanalen. Og sjekk ut de andre videoene som vi har liggende der.